Det er bare sånn, hvis det er flere survivors, er det så mye forskjell, liksom. Ja. Starte alle sammen. Tre sammen. Virker sånn. Ja. Nice, da. Å, seriøst, så kommer han med fint, da. Rettet. Wow, det er jo flaks, ass. Vi hadde jo egentlig så... Å, så er det han også, da. Nei! What? Den er klein! Jeg har sånn rødt lys på meg, så jeg trodde han var rett bak meg. Asje! Nei! Hvorfor skulle han komme etter meg? Det er alltid meg! Har du tatt over for meg, du, da? Det går litt sånn, det er en gang så er det meg, og så er det en annen person også. What? Ja, da tror jeg spiller litt av bugga, for nå har jeg sånn rødt lys på meg, så kommer det sånn skikkelig sånn... Det er det som er det der psycho-greiene, Susanne. Er det det? Ja. Jeg er ikke sånn snap-out-fit nå. Nei, ikke heller. Vi begynner å bli litt psycho. Her kom den igjen. Jeg sto rett bak generatoren han kikket, jeg. Wow. Det let me hear you, bra. I got it. Vet du, det er bak klipp. Nå får jeg det igjen. Og så ekkelt, da tror jeg liksom at han plutselig er bak meg, da. Du kommer den veien, ja. Det er litt kleint. Bare på liten trasktur for å få ned incentin litt i landet her. Fuck that. Jeg løper den andre veien, ass. Ha det bra. Fuck this shit, I'm out. Vil du spille mer av den andre mappen, da? Hæ? Jeg ville spille den nye mappen litt mer. Jeg har vært moro å overleve det en gang på den mappen. Ha brukeren opp alle pallene, han der Niles i duden. Jeg kommer hit, ja. Han får jo ikke heala seg selv, da, stakkar. Han prøver så jævlig. Ikke kom den veien her, da. Skal bruke opp alle pallene, ja. Det er kult. Der, ja. Han prøvde å få den til meg, så han begynte å få den der. Det var ikke mer at han ikke visste den for han skulle løpe, altså. Det kan godt være det, men det er bare noe jeg må. Andre gang han har gjort noe. Går det til kjelleren, eller? Ja. Det er lille bygget. Shit. Nå blir jeg straks ferdig med en generator. Hva er det her, da? Kom igjen, han kommer hit. Der, ja, du likte ikke det. Er det noen som har tenkt å redde den? Han er hos meg nå, hvis du vil prøve. Jeg går inn nå. Han var rett i fleisen din, sier han. Åja, jeg bare lurte på om noen var på saken i hele tatt, eller skulle hjelpe. Han er der igjen. Han løper utenfor her, jeg vet ikke om han... Nei, han er langt unna nå. Eller, nå kommer han jo da. Nå kommer han da. Of course. Fuck this shit, I know. Ba-ba-ba-da-ba. Hei på deg, Susanne. Å ja, du ble ferdig. Unnskyld meg. Unnskyld meg. Han gjemte seg nede i kjelleren da. Hvor dum er ikke han da? Wow. Er det mulig? Nei, vet du hva? Toffertjentende. Ja, det er vel kanskje han, siden han strugglet.
Jeg har strugglet han. Du må det. Kanskje ikke han rakk det. Det får vi se nå, det. Eller at det var ganske nærme, hvertfall, men... Han er ikke død. Fin. Faen. Kan sikkert prøve, jeg. Ja. Nå kommer han rett mot den, ja. Nå så meg ikke. Nei. Kommer du? Så ser jeg det røde lyset rundt meg, da bare... Ja, det er så fucka. Nå løper du. Jeg kan ikke se det, da. Sånn som du kan ikke se mitt røde lys nå. Nei. Nå kom du etter meg, ja. Ja. Den paller er du ikke her, da, fordi jeg har jo Dwight brukt opp. Nei, vent da, Jøsta, hvor er det hen? Helvete! Du høres ut som en dame når du blir slått, vet du det? Kommer det røde lys igjen? Kommer det til oss nå? Eller har du kvittet damen? Jeg tror jeg kvittet damen. Fuck this shit, I'm out. Jeg sa rett lyset. Shit. Hvor blir lyset fra? Jeg må prøve å ikke klemme trærne så jævlig hardt da, for da blir jeg gjett med trærne. Jeg setter meg fast. Det skjer så ofte at jeg setter meg fast i trær. Har du gjort det? Aldri helt før. I hvert fall 3 ganger. Kanskje 4. Kanskje mer. For glad i de trærne. Også den timingen da, det var rødt lys rundt meg i tillegg da. Ja, ikke sant, det blir litt sånn. Er det ekte, eller er det ikke ekte? Kom den unna da. Ja. Nei, så var det rødt lys, jeg blir så forvirret, vet du. Ja, jeg fikk det sånn. Nå er jeg halvveis på en generator. Åja. Det var synd at de var så jævla tett, da. Ja, de var de. Nei. Da kommer det å patrullere de frem og tilbake. Her må vi få til noe strats, ass. Ja. Han står ved den rett foran vår nå, tror jeg. Jeg tror bare vi må være på en av de, og så må vi... Jeg tror han løper etter her. Nå. Ja, det gjør han. Jeg prøver meg. Hva gjør du da? Oh, shit. Hvis dere oppholder. Nei, nå kommer han. Nei, nå kommer han jo. Det var luka også. Prøv meg på den ene. Han heter meg. Vent til høyre, da. Venstre. Har du mye igjen? Jeg tror jeg kan rekke det. Ja, jeg rekker det. Kommer jeg, men han er ikke hos meg. Got it. Skal du ha Luka, eller? Kom bort dit, da. Jeg kom bort dit, da. Skal få lov til å slå meg. Vær så god. Ta på meg da. Ta på meg da. Da har jeg lukket på den døren, hvis ikke han hadde tenkt det. Ok, jeg stikker. Ha det bra. Ja, du skulle oppholdt litt. Jeg bare badet andre og fikk meg til å skrike. Jeg ble redd, jeg. Rødt lys igjen, da. Da tar jeg Luka, da. Nå ser jeg kajten. T-bag er så faen, da. Hvor var Luka? Der er det. Ja, da må du stikke, da, Kai. Kai, stikk, da. Se hva tar Luka. Jeez. Kommer han til deg.
ut. Og så rett foran trynet på han da. Ja, han bare, faen, altså.